Da skal vi se litt på den videoen dere har laget for å fortelle hvordan man skal beregne løseligheten av to forskjellige salter. Vi kjører i vei. Vi skal nå beregne løseligheten av saltene kobbertosulfid og kobbersulfid. Med løseligheten av et salt i vann mener vi hvor mye av saltet som er løst når løsningen er mettet. En mettet løsning er en løsning der det er likevekt mellom løst og uløst stoff. Det vil si at løsningen inneholder så mye av det løste stoffet som det overhodet er mulig, med de gitte betingelsene, altså temperaturen og trykk. Det er en veldig fin og presis konkretisering av hva løselighet innebærer, og det er fint å ha en sånn ting i bakgrunnen når du jobber videre. Flott. Vi starter med å sette opp likevektsuttrykket på saltet kobber-2-sulfid. Vi setter av saltet og finner ionene saltet består av, og så leser vi av ladningen til ionene i periodesystemet. Og her får da kobber ladning 2 pluss, og svovel får ladning 2 minus. Så setter vi opp et regnskap for konsentrasjonen av de to saltene, og ved start så er da konsentrasjonen av kobber og svovel 0. Dette er fordi i det øyeblikket vi blander kobber og svovel med vann, så er det ikke noe kobber eller svovelioner i vannet. Med likevekt, altså når det dannes eller omdannes like mange produktpartikler per tidsenhet, så er konsentrasjonen av kobber lik x. Og som vi da ser på likevektsuttrykket, så er det 1 mol kobber og 1 mol svovel. Det vil da si at hvis konsentrasjonen av kobber er x, så er også konsentrasjonen av svovel lik x. Og det er en veldig fin forklaring på det. Og sånn som tyder på at dere da har forstått hva dette handler om. Nå skal vi regne konsentrasjonen til saltene. Vi setter opp løselighetsproduktkonstanten, som vi har lest av i tabellen. Og da er konsentrasjonen av kobber ganger konsentrasjonen til svovel. Dette er fordi vi ganger K, altså konstanten, med konsentrasjonen til kobber 2-sulfid, og vi får da KSP. Så setter vi KSP like forholdet vi fant, altså X for kobber og X for svovel. KSP er dermed lik X opphøyd i andre. Vi leser KSP til kobber 2-sulfid i en kjemitabell, og finner ut at tallet er 8 ganger 10 opphøyd i minus 37. Vi finner da X ved å ta kvadratroten av KSP, og vi får 8,9 ganger 10 opphøyd i minus 19 mol per liter, som da er løsligheten for kobber 2-sulfid i en mettet løsning i 1 liter vann. Ja, det er fint. Jeg skal litt tilbake her. Det er veldig grundig og systematisk oversiktlig redegjørelse for hvordan dere har regnet her. Egentlig ikke noe å si på noe som helst her. Bortsett kanskje fra en liten veldig sånn pirketing, hvis når dere sier at løseligheten er, kommer frem til det, løseligheten er 8,9 ganger 10 minus 19 mol per liter, så er det ikke nødvendig å ta med det som dere skriver her, at det er i 1 liter vann, for det er på en måte gitt i enheten. Så det holder å si at løseligheten for kobber-2-sulfid er 8,9 ganger 10 minus 19 mol per liter. Dere behøver egentlig ikke heller å nevne dette med at det er mettet løsning, for det gir seg selv det også. Som da er løsligheten for kobber-2-sulfid i en mettet løsning i 1 liter vann. Vi skal nå beregne konsentrasjonen for kobber-sulfid. Vi starter med å sette opp likevektsuttrykket for saltet kobber-sulfid, og vi setter da opp saltet og finner ionene som saltet består av. Vi leser av ladningen til ionene i periodesystemet, og her får kobber ladning 2 pluss. Ladning pluss, ikke 2 pluss, og det er fordi det er to kobberioner som får hvert sin plussladning. Og siden kobber er et innskuddsmetall, så justerer den seg da etter ladningen til ikke-metallet. Og her er da svovelladning 2 minus. Det dere sa der var egentlig ikke helt presist, fordi at kobber justerer seg ikke etter sulfidionet. Det er sånn at noen ganger så er kobber 1 pluss, og noen ganger er det 2 pluss, og det er ikke så godt å vite alltid hva som er hva. Sånn at en mer presis formulering her vil jo være at siden
Sulfidionene har en ladning på 2 minus, som du helt riktig har skrevet her, så vet vi ut fra det at da må det være det enverdige ionet det henger sammen med, siden det er to der. Sånn at det er ikke sånn at kobberionet justerer seg, men vi kan se ut fra hvordan saltet er satt sammen, at det er to kobber og en svovel, en sulfid, at det må være det enverdige varianten av kobberionet som er med her. Her er da svovelladning 2 minus. Så setter vi opp et regnskap for konsentrasjonen av de to saltene. Ved start er konsentrasjonen av kobber og svovel lik null, og dette er fordi i det øyeblikket vi blander kobber og svovel med vann, så er det ikke noen kobber eller svovelioner i vannet. Ved likevekt, altså når det dannes eller omdannes like mange produktpartikler per tidsenhet, så er konsentrasjonen av kobber lik 2x. Som vi ser på likevektsuttrykket, så er det da 2 mol kobber og 1 mol svovel. Og det vil da si at vi setter konsentrasjonen til kobber lik 2 pluss 2x, og konsentrasjonen til svovel lik x. Ja, det er fint. Og der får dere fram fint også forskjellen på de to saltene. Det at her har du et 1-2 forhold mellom de to ionene. Se litt på hva dere har skrevet her oppe. Her er det en liten rusk. Det du setter inn i tabellen her er jo ikke kobberkonsentrasjonen opphøyd i annen, det er bare kobberkonsentrasjonen. Den opphøyd i annen, den kommer ikke inn i bildet før på neste slide. X og konsentrasjonen til svovel lik X. Som er her. Da kommer den inn der som opphøyd i annen. Nå skal vi regne ut konsentrasjonen til saltene. Vi setter opp KSP, altså løselighetsprodukten sammen. Konsentrasjonen, vi setter av lik konsentrasjonen av kobber ganger konsentrasjonen til svovel. Dette er fordi vi ganger K, konsentrasjonen, med konsentrasjonen til kobbersulfid, og vi får da KSP. Så setter vi KSP lik forholdet vi fant, altså 2x oppe i annen, for kobber. Og dette er fordi det er viktig å oppe konsentrasjonen i koeffisienten, og x da for svovel. KSP er altså lik 4x opphøyd i 3. Vi leser av KSP til kobbersulfid i en kjemitabell. Vi finner ut at tallet er 2,5 ganger 10 opphøyd i minus 48. Vi finner da x ved å ta tredje roten av KSP delt på 4, og vi får 8,55 ganger 10 opphøyd i minus 17 mol per liter, som da er løsheten for kobbersulfid i en mettet løsning i 1 liter vann. Ja, og her også har du en veldig systematisk og oversiktlig utregning som det ikke er noe å si på, bortsett fra den samme kommentaren som i stedet når det gjelder dette her med mol per liter, og om det er nødvendig å spesifisere at det er 1 liter vann. Det blir litt sånn smør på flesk, som det heter. Men dette var en veldig fin gjennomgang av hvordan man beregner løselighet for salter, og sånn som gjør at man tror at dette her har dere tak på.